Hva ville skjedd hvis man lar en familie leve helt uten mobildekning i hjemmet? Vi i Sene satte et eksperiment for å teste det. Flere studier viser at måten vi bruker mobilen på påvirker familierelasjonene negativt. Det er som vi bryr oss mer om mobilen enn om hverandre. Ja, men altså, jeg kan jo si at alle har jo vår sin iPad. Alle har jo vår sin iPhone eller en telefon. Jeg elsker min iPad, liksom. Det er min beste venn. Forutom min fru, da. For å hjelpe familier med å legge fra seg mobilen hjemme, laget vi et tapet som slår ut dekningen ved hjelp av innvevde sølvtråder som forstyrrer signalene. Tapetet installeres i alle rom i huset, og familien skal delta i eksperimentet i løpet av sommeren. Sen har vi jo ikke berättat for barnen hva denne tapeten virkelig gjør, eller hva det innebär. Nei, det blir jo et eksperiment i seg å tale om det for dem, faktisk. Nej! Alltså det här kommer bli värsta sommarlovet på riktigt. Alltså vi slutade skolan igår och det här kommer bli värsta sommarlovet någonsin. Vad ska vi göra typ? Det är barnplågeri. Ja, det här är den nya telefonen. Det är den som gäller. Lyfter på lön. Hör efter en ton. Slår sitt nummer. Och sen så gör man sitt prat. Det är liksom det som gäller. Behöver inte se så glad ut hjärtat. Ja. Kul, va? Ja. Eksperimentet er i gang, og det knaker i familiesamholdet. Det var jo kul, kjøy. Det er jo ikke så populært. Det er jo svårare enn jeg trodde. Samtidig så er det jo også en refleksjon av det liv man levde. Och att behöva stanna upp och tänka efter vad är det vi gör. Jag blir uttråkad. Vi brukar så här, kolla på Instagram, likea varandras bilder och sånt. Ja, smsa och sånt. Jag hatar den här tapeten. Etter noen dager uten dekning begynner noen familiemedlemmer å finne seg til rette. Men hos andre vokser frustrasjon. Det er noe verst for deg, skulle jeg si. Ja, det er sårlig. Det er mye jeg skulle vilja bare ta opp en padda nå og kolla gjennom mine sider. Kanskje bare 15-20 minutter så kan man være nøyd. Tiden går, og Ronny savner fortsatt iPaden sin, men familien begynner tross alt å finne en måte å leve uten mobildekning på. En stor studie viser at barn vil at foreldrene deres skal være mer til stede og være mindre opptatt av mobilen. Skal ni også ut og resa for? Det känns väldigt bra för att man kommer närmare varandra i familjen och så man umgås mycket mer. De är mer med oss när de inte har sin mobil och iPad. Det är lite roligare när man får liksom vara med familjen mer. Experimentet går mot slutten. Og familien er tvilende til at de vil beholde tapetet i hele hjemmet. Jeg klarer meg! Jeg tror at det skulle være bra å kunne avskjerme enstaka rum. Mm. Og få en surfri zon eller i hemmet. Soverummet skulle jeg tenke meg, over matbordet skulle jeg tenke meg. Man innser jo at man er alldeles for oppkoblet hele tiden. Vi är nu en familj, så det känns ju bra att hänga med familjen då. Mm.